Hallo, hallo, det er Modexio, og velkommen tilbake til Modexio. Vi er faktisk på et litt gammelt Modexio-kart. Det var her jeg testet ut Creeper Heal-modden. Hvis du ikke har sett den videoen, så kan du gå et par dager tilbake på, eller et par episoder tilbake på Modexio, så kan du se Creeper Heal som en fantastisk mod. I dag så skal vi se på Fragile Glass. Vi setter i gang. Så, det denne modden her gir er egentlig noe som er ganske ubrukelig. For å si det rett ut. Men det er ganske gøy for det om. Jeg synes det er litt stilig hele opplegget. Så det forvalgte jeg å teste ut denne her. Det vi må gjøre er å sette opp et crafty table. Vi må ha en furnace. Og så skal vi ta og... Vi må lage en sånn... Og det står stilt hva det heter. Cauldron. Vi må lage en cauldron. Og så skal vi hente ut sukker. Jeg skal hente ut masse sukker. Sånn. Og så må jeg hente ut masse kull, så vi får liv i denne her, sånn. Ok, så det vi skal gjøre med sukkeret, det er å kombinere det. Skal vi se, inn i crafted table. Kombinere sukkeret med en cauldron, og da får vi en sugar cauldron. Høres kanskje litt rart ut. Den må stå oppå en furnace, for den trenger varme, rett og slett. Og vi trenger også en bøtte med vann. Og vannet skal vi ha oppi der. Sånn, der har vi vann oppi. Ok, og så må jeg bare finne et eller annet å hive inn i furnacen her, som kan brenne. Vi hiver noen stiger, jeg tror det skal gå. Nei, det funker ikke det. Nei, hallo, hæ? Hva er noe du prøver med da? ikke spør en gang, ikke spør! Ok, vi må hive inn masse iron ore. Jeg forstår ikke hva jeg tenkte med det. Ok, så da er det varme på denne her tingen her. Og så går vi inn i crafty table. Og så tar vi og legger rett og slett sukkerbiter. Sånn. For å få sugar blocks. Eller kanskje det er det som er sukkerbiterne? Ja, det er kanskje det. Ok, så da får vi sugar blocks. Og sugar blocks kan du da igjen legge oppi der. Sånn. Du ser det ble litt annerledes farge oppi der nå. Og nå blir det lagt noe som heter så mye som sugar glass. Så fragile glass er jo rett og slett glass som tåler svært, svært lite. Og du ser jo bobler her, det koker, så det fungerer. Det jeg skal gjøre er å gå og slå ut alle vinduene her. Dette her er vanlige vinduer, folkens. Sånn. Så skal vi se hva vi får ut av dette her og her. Der har vi fragile glass. Jeg sa sikkert sugar glass, men det er fragile glass. Det ser ut som helt vanlig glass. Tingen er bare det at hvis jeg sprinter inn i det... Nei. Hvis jeg hopper opp på det, oi, så knuser det, rett og slett. Det er det modden går ut på. Det er rett og slett det at det knuser mye, mye lettere. Du kan gjøre standard ting med det glasset her. Som for eksempel å gjøre sånn, og så hive en farge i midten, så får du farget glass. Eller du kan ta og lage paints. Jeg skal faktisk ta og lage noen, sånn. Så da har vi fragile glass pane. Så skal jeg hente ut en bue. Combat. Bow. Wow. Og piler. Jeg trenger vel egentlig bare en pil, for jeg er creative, men det er noe sånn. Så, hvis jeg da hiver inn fragile glass pane der. Her har vi vanlig glass. Hvis jeg fyrer av i den, så står pilen i glasset, som egentlig er ganske teit. Og så har vi det vinduet her. Jeg må gå på utsida. Skal vi kjøre sånn? Så blir det knust! Er ikke det fantastisk? Jeg synes det er skikkelig stilig. Ikke at du har noe bruk for det på noen slags måte, men det er fortsatt veldig, veldig stilig. Og så liker jeg også det at hvis du har veldig, veldig mange blokker, sånn som dette her, og du stikker litt, ja, og du hopper på, så knuser de. Men det var ikke det jeg skulle gjøre nå da. Det jeg skulle gjøre nå var å komme meg opp i luft. Hei! Det tåler jo ingenting dette greiene her. Hei! Sånn. Og så fyrer jeg av buen sånn. Se litt stille i at han knuser ikke absolutt alt som er linket sammen, men han tar liksom et område, for å si det sånn. Så på en måte en ganske ubrukelig mod dette her, men litt stilig effekt. Jeg liker det at du rett og slett bare kan knuse glass, liksom. Det er briljant. Jeg trodde det skulle gå an å bare sprinte inn i glasset og så knuste det, men det skjer oss ikke det. Men når du hopper oppå, så knuser det. Så totalt ubrukelig mod, men veldig, veldig stilig. Men det er én ting i modden som faktisk er brukbart. Ja,
jeg skulle ikke si brukelig, men brukbart blir det. Og det er så mye som, hvis jeg trykker O her nå, heter så mye som Thin Ice. Og det er ikke noe oppskritt på Thin Ice, for Thin Ice er noe som bare oppstår tilfeldig i verden rundt deg. Og Thin Ice, det sies vel egentlig selv hva den gjør, men jeg kan sette opp et eksempel her. Hvis jeg nå setter noe Thin Ice der. Sånn, så, oi. Sånn, sånn. Det ser ut som helt vanlig is. Mer eller mindre. Sånn, sånn. Og sånn, og sånn. Og så jeg kommer springende her da. Og så tenker jeg, å, der er det is. Så kult, da kan jeg gå på vannet. Så dette jeg gjennom. Oi, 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 jeg ropte faktisk over, jeg. Men du dette faktisk igjennom. Og det er fantastisk. Spesielt i en ice biome, for da vil det jo mest sannsynlig fryse igjen ovenfor, for å si det sånn. Før du det hele tatt kommer deg opp, og da er du fanget unna isen. Så den delen av modden der, synes jeg faktisk er veldig, veldig stilig. Det burde faktisk være en del av Minecraft, at det var sånn type is. Jeg kan gå på han og skli sånn som dette, men det slags jeg hopper, så knuser han. Jeg digger det. Ok, det var første episode av Modexio for i dag. Da kommer en episode til om en halvtimes tid fra denne episoden. Litt usikker på klokkeslettene, for jeg er litt off-skjema. Så ja. Ikke glem å trykke like, ikke glem å abonner, og så ses vi i neste episode. Ta-tam! Vil du ha mer fra Adexio? Sjekk ut livestream helt gratis på twitch.tv/Adexio. Og ikke glem å sjekke ut adexio.no, hvor du kan se bloggen min, oversikt på de neste episoderne, og ikke minst nettbutikken. Takk for at du så på!